Da skal vi snakke om sous-vid. Sous-vid jo en ganske ny trend innenfor kokekulturen å tilberede mat på. Sous-vid betyr rett og slett at det er pakka og i vakuum, og det blir varmebehandlet i vakuum. Dette her gjør vi for å bevare alle både næringsstoffer, smaker, slike ting som det, og at man kan bake eller posjere ting på veldig lav temperatur. Vi skal vise hvordan man posjerer kylling i sous-vid. Vi har en sånn fancy maskin som det her, som kalles en råner. Dette her jo en maskin som har 100% jevn temperatur. Her kan du posjere ting på 62,1 grad, 38,4, 70 eller helt opp til kokepunktet. Så den her holder 100% jevn temperatur i forhold til hva du skal posjere. Sånn som kylling i det tilfellet, det har jo en kjernetemperatur på 63 grader. Så da kan man i prinsippet posjere på 63 grader. Det vil si at den er helt perfekt helt igjennom. Det måten man behandler sous-vid på. Og avhengig av hva man posjerer eller har i sous-vid, så kommer det jo veldig an på hvor lenge det skal være. En kylling bruker ikke mer enn ca. 10-15 minutter på 63 grader. Skal du derimot posjere noe som seigt, hvis du bruker en høyrygg av okse eller oksekjake for eksempel, så kan det posjeres på 60 grader opp til flere døgn for at det skal bli akkurat sånn som man ønsker. Så der valgmulighetene mye. Nok om den maskinen der. Vi skal vise hvordan vi kan tilberede sous-vid i konveksjonovn på damp. Vi har kyllingbryst, som vi ikke har gjort noen ting med egentlig. Vi putter den i en vakuumpose, og så tilsetter vi det man måtte ønske for å få smak. Vi har bitte grann estragon og timian, frisk. Her det viktig å bruke friske urter hvis man skal bruke det, ikke tørka, for tørka urter bruker tid på å sette smak, mens friske urter de har smak med en gang. Så tilser vi litt olivenolje. Og smør. Så har vi, kan man ha litt salt og pepper på her nå, men det skal ikke vi akkurat nå, for vi skal svin av i panna etterpå for å få en god crispy finish på den. Når man da har alt man trenger i vakuumposen, så må man vakuumere det. Nå har ikke vi en vakuummaskin akkurat her hos oss nå, men vi har jo juksa litt og har en kylling klar i ovnen som har stått der i 14 minutter nå. Så den skal være helt perfekt. Så vi henter den og så ser vi. Da ser man resultatet her, og man kjenner på kyllingen at den er ferdig. Nå jo kyllingen 100% ferdig, så når vi skal ha den i panna nå, så det kun for å få en stekeskorpe sånn at skinnet blir sprøtt. Så da har vi rett og slett bare litt olje i panna. Nå det en del olje på kyllingen nå, så det ikke sikkert du trenger det, men bedre føre var. Og så krydrer vi den med salt og pepper. Presser vi litt ned, så alle deler av skinnet skal få farge. Litt salt på bunnen nå.
Kan man se hvor saftig og fint det ser ut? Det 100% perfekt helt igjennom.